Nå det endelig blitt desember, og kveldene mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje. Så bli med meg disse dagene i desember, når jeg åpner en dag i min julekalender. Nå må du våkne! Jeg hører stemmen til pappa litt sånn langt borte. Sakte åpner jeg øynene mine. Din sovegris, sier pappa. Nå må du stå opp! Jeg spretter opp. Pappa later som han skvetter skikkelig når jeg reiser meg. Han tuller så mye, han pappa. Vi går ut sammen i stuen. I stuen sitter mamma allerede ved bordet og drikker melk med honning. Hun gjesper lenge. Jeg gjesper jeg også. Pappa strekker poten over hodet og gjesper han også. På bordet ligger det en rød pakke. Jeg vet at den pakken til meg. Den rød og ikke så stor. Den helt hard også. Jeg pakker opp fort. Det en liten glasskrukke der det står «Safran». «I kveld skal vi bake lussekatter», sier mamma. «Og da må vi ha krydder safran». «Men det veldig lite krydder», sier jeg. «Vi trenger ikke så mye», sier mamma. «Vi skal ha litt annet krydder oppi også. Vi skal ha i kardemomme og gurkemeie». Safran og gurkemeie gjør at lussekattene blir helt gule. Jeg setter krukken med krydder i vindusposten og lurer på når vi skal bake. «Litt senere i dag», sier mamma. «Jeg sier ifra». Etter frokost leker jeg litt på rommet mitt. Jeg tegner noen pepperkakemenn, jeg tegner en sol, og jeg tegner en julenisse. Vi går en tur ut til lekeplassen, og når vi kommer hjem, så spiser vi middag. Etter middag, så setter vi i gang. Først vasker vi potene godt og tar på oss forklær. Melk og smør og sukker og mel, egg, salt og gjær. Alt går i bollen. «Nå kan du hente safranen», sier mamma. Jeg putter det oppi. Mamma tar i kardemomme og litt gurkemeie også. Deien helt gul. «Hvorfor de gule egentlig, de lussekattene?» spør jeg. «De skal minne oss om lyset og solen», sier mamma. Vi må vente litt til deien hevet. Når den står som en ballong, sier mamma at den klar, og hun heller deien over på bordet. «Du må rulle deien ut, slik at den like stor som en pølse nesten», sier hun. Jeg ruller, men deien setter seg i potene. Jeg får litt mel på bordet, og da går det lettere. «Nå kan du forme pølsa som en S», sier hun. «S som en slange?» spør jeg. «Ja», sier mamma. «S som formet som en slange, men minner oss om solen», smiler hun. Når jeg har laget ferdig, pynter jeg med noen rosiner. Vi lager 20 lussekatter, vi. Når de har stekt ferdig, så venter vi litt til de ikke så varme lenger. «Kan jeg smake?» Mamma nikker. «De kjempegode!» Alle smaker på hver sin før mamma begynner å pakke dem ned i poser. «Skal vi ikke spise flere?» spør jeg. «På mandag skal dere feire Lucia i barnehagen», sier mamma. «Da får du flere». Jeg synes det litt dumt at vi ikke skulle spise flere. De var jo så gode. «Se, pappa! Lussekattesolkaker», sier jeg. Pappa rapper lussekatten ut av potene mine og putter hele i munnen sin. Hele! Han klarer ikke lukke munnen helt, og så sier han «Jeg må le. Tulle, pappa». Kvelden har flyttet inn i stua, og ute har det blitt bekmørkt. Mamma tenner på noen stearinlys
og demper lyset i stua. Det eneste lyset vi får er fra stearinlysene. «Dette synes nok du er veldig koselig, mamma», sier jeg. «Det har du helt rett i», sier mamma og gir meg en klem. «Det er så koselig med lys når det er mørkt ute.» Og mamma har helt rett. Ute er det helt mørkt, men ikke sånn mørkt at det er skummelt. Mer at det er mørkt fordi det er vinter. Det er desember, og snart er det jo jul. «Vinteren går fort», sier pappa. «Vips, så er det vår og lyst igjen.» «Det er leggetid nå», hvisker pappa. «Det er leggetid nå», hvisker mamma. «Natta da», mumler jeg. Jeg lukker øynene og vet at i morgen er det en dag nærmere jul. Nå er det endelig blitt desember, og kveldene er mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned og gleder oss sammen til det som skal skje.